I de 3 neste foredragene så vil det som nevnt ikke bli mulig til å stille spørsmål rett etter, men det vil bli da i forlengelsen av panelsamtalen som skal være helt til slutt. Så når dere nå sitter og lytter på de her foredragene, og hvis dere får noen gode spørsmål, så bare skriv dem ned, rent fysisk eller bare bak øret, sånn at dere klarer å huske på dem etterpå. Først ut er Camilla Mortmann. Hun er kulturhistoriker og førstekonservator ved Grinemuseet, og har ansvar for museets pågående forskningsprosjekt Mangfold og minoriteter i Grini fangeleir. Camilla vil i sitt innlegg fortelle om bakgrunnen for og omfanget av den tyske straffeforfølgelsen av likekjønnet sex mellom menn, og hvilke rettslige konsekvenser dette fikk for de mennene det gjaldt. Så vær så god, Camilla. Tusen takk. Ja, jeg skal altså få lov til å presentere Grinemuseets forskning om tysk straffeforfølgelse av homoseksualitet i Norge under 2. verdenskrig. Jeg skal først si noen ord om hvordan vi har jobbet, og de viktigste kildene vi har brukt, samt hva disse kan fortelle. Og underveis presentere dere for noen av dem som ble rammet av straffeforfølgelsen, og hva som skjedde med dem videre. Bakgrunnen for at vi startet opp denne undersøkelsen ligger i museets overordnede forskningsprosjekt Mangfold og minoriteter i Grini fangeleir. I løpet av okkupasjonsårene så satt det nesten 20 000 kvinner og menn i fangenskap på Grini. Fangene kom fra hele landet. Alle yrker og lag av befolkningen var representert, og foruten de norske fangene var det fanger fra mer enn 25 ulike nasjoner, samt flere norske minoritetsgrupper. Vi ønsker derfor å frembringe mer kunnskap om fangegrupper vi vet lite om, og slik få mulighet til å nyansere oppfatningen av hvem Grini-fangene var. Og inspirert av Skeivt kulturår i 2022, så startet vi derfor en undersøkelse der vi i første omgang ønsket å kartlegge omfanget av Grini-fanger som ble straffeforfulgt av okkupasjonen for å ha hatt seksuelle relasjoner med andre menn. Men ganske snart utviklet dette seg til et større prosjekt der blikket ble flyttet fra Grini og opp til et nasjonalt nivå. I dette arbeidet så har vi stilt oss følgende spørsmål. I hvilken grad og i hvilket omfang ble homoseksuelle handlinger mellom menn straffeforfulgt og av okkupasjonsmakten i Norge i perioden 1940 til 1945? Hvor mange ble arrestert og eventuelt dømt? Hvilke typer relasjoner ble rammet? Hvem var de arresterte, og hva skjedde med dem etter arrestasjonen? For å finne svar på disse spørsmålene, så har vi gått systematisk igjennom alle bevarte registre og fangeprotokoller fra norske fengsler og fangeleirer som ble administrert av det tyske sikkerhetspolitiet. Men for å kunne identifisere hvem som var blitt arrestert for likekjønnet sex med andre menn, må arrestasjonsårsaken være skrevet inn i registrene. Alle protokoller som er gjennomgått har egne rubrikker for dette, men bruken av denne viser seg å ha blitt gjennomført i varierende grad. Men i de tilfellene årsaken er oppgitt, er det primært følgende ulike registreringskoder som blir benyttet. For det første, uttrykk som beskriver selve handlingen som er blitt begått. Wieder natürlicher Unzucht, naturstridig utukt. Eller bare Unzucht. Det er jo litt vanskelig å se, det står nede til venstre der og viser at gotisk håndskrift kan være veldig vanskelig å tyde.
Deretter har et begrep som indikerer seksuell legning eller identitet, altså homoseksualitet. Men den aller vanligste betegnelsen var imidlertid å skrive inn den tyske straffeparagrafen 175, som tilsvarte den norske 213. Og som Runar kommer til å utdype senere, så skal jeg likevel kort presentere de to paragrafene og forskjellen mellom dem. Den tyske paragrafen var blitt innskjerpet i 1935 og straffet menn som drev utukt med en annen mann. Og begrepet utukt, eller Unzucht, definerte enhver form for fysisk kontakt mellom menn, så lenge det forelå en seksuell hensikt eller motivasjon. Straffen kunne innebære opp til 10 års tukthus hvis den ene parten var under 21 år. Den norske paragrafen 213 kunne på sin side medføre straff på maksimalt 1 års fengsel, hvis det hadde foregått utuktig omgang mellom menn. Men i motsetning til den tyske paragrafen skulle det kun tas ut påtale hvis allmenne hensyn tilsa det. Disse forbeholdene innebar at det sjelden ble tatt ut tiltale. Den systematiske gjennomgangen av fangeregistrene resulterte i til sammen drøyt 160 navn, bestående av både norske og utenlandske statsborgere. Dette antallet må imidlertid anses som et minimum. For det første fordi arrestasjonsårsaken som nevnt ikke alltid er oppgitt, og at ikke alle registrene er komplette. Av de totalt rundt 160 navnene jeg fant, var 63 norske statsborgere. 1 var dansk, og 2 hadde fransk statsborgerskap, og de øvrige var altså tyske statsborgere. Men hvem var disse 63 norske mennene? Hva skjedde med dem etterpå? Fangeregistrene kan hjelpe oss et stykke på vei. Personopplysningene i protokollene forteller oss om navn, nasjonalitet, fødested og fødselsdato, bosted, yrke og sivilstand. Registrene viser at de norske fangene kom fra hele landet og alle sosiale klasser. Aldersmessig var det stor spredning fra unge gutter på 15-16 år til eldre menn i 60- og 70-årene. Registrene viser at lengden på den samlede fangetilværelsen, inkludert varetekt og soning, primært strakk seg fra i underkant 1 måned til opp til 1 år. I noen tilfeller slapp vedkommende ut etter få dager, mens enkelte andre ble sittende i opp til 2,5 år. Flere av dem opplevde at fengselsoppholdet ble avbrutt med frigjøringen, og at fengslingen derfor i teorien kunne være påtenkt å vare lenger. 2 av dem som dukker opp i kildene er Erik og Lauritz. Lauritz var 30 år da han ble arrestert en augustdag i 1944, og er i registret oppført som med yrke arbeider. Erik var 18 år gammel og jobbet som tolk og ble arrestert 10 dager senere. De bodde i samme by og satt begge først i det lokale kretsfengselet før de ble overført til Grini i slutten av januar 1945. I fangeprotokollen er arrestasjonsårsaken oppgitt som wegen homoseksuelle Betätigung. Igjen ikke så vanskelig å lese. Man må være nøye i disse protokollene. Men hvem var Erik og Lauritz? Kjente de hverandre? Og hva var historien bak arrestasjonen? Det sier fangeprotokollen ingenting om. Her kan imidlertid rettssakene langt på vei i svært utfyllende svar. De fleste rettssakene jeg har funnet etter dem som ble tiltalt for likekjønnet sex mellom menn, har vært i arkivet etter domstolen SS und Polizeigericht Nord. Hittil har vi funnet navn på 27 nordmenn som fikk sin sak opp for denne domstolen, og av disse er 24 saker bevart.
Og blant dem så finner vi saken til Erik og Lauritz. Etter å ha sittet arrestert siden august 1944, fikk de begge sin dom en vinterdag i 1945. Rettsdokumentenes innhold og omfang varierer fra sak til sak, mens enkelte er på over 100 sider og inkluderer blant annet forhør av tiltalte og vitner, benådningssøknader, medisinske uttalelser og løslatelsespapirer, har andre betydelig mer begrenset omfang og informasjon. Men samlet sett utgjør likevel rettssakene en ytterst interessant og informativ kilde, der vi blant annet får innblikk i siktedes bakgrunn og liv, hendelsesforløpet som resulterte i arrestasjon og straffeforfølgelse, og deretter rettens argumentasjon og begrunnelse for dom og straffeutmåling, eller eventuell frifinnelse. Tiltaltes forklaringer som er gjengitt i rettsdokumentene, innehar imidlertid visse kildemessige begrensninger. Vi får blant annet svært sjeldent gjengitt hvilke spørsmål som blir stilt, og hva de tiltalte derved svarer på. Det innebærer også at det ikke kommer frem i hvilken grad eller på hvilken måte de blir presset under forhørene. Men det vi ser, er at de tiltalte ble tvunget til å svare på intime spørsmål om alder for seksuell debut, tidligere seksualpartnere og seksualliv, hvordan de definerte egen seksuell identitet, samt detaljerte spørsmål om selve hendelsesforløpet og seksualpraksisene det var snakk om. Årsaken som oppgis for straffeforfølgelsen er at det har foregått en eller annen form for seksuell kontakt mellom den tiltalte og en eller flere andre menn. I alle saker er den tyske straffeparagrafen 175 som blir lagt til grunn, og den de ble dømt eller eventuelt frikjent etter. Rettssakene belyser også hvilke relasjoner som ble rammet og slått ned på. Alt tyder på at okkupasjonsmakten kun involverte seg i de tilfeller der minst én part var knyttet til Wehrmacht eller SS, eller på en annen måte arbeidet for tyske bedrifter eller interesser. Norske menn som hadde seksuelle relasjoner med andre norske sivile menn, var med andre ord utenfor SIPO og de tyske domstolenes interessefelt. I praksis vil dette si at i de fleste rettssakene vi har gått igjennom, har den seksuelle relasjonen vært mellom henholdsvis tyske og norske statsborgere. I noen tilfeller var også den norske statsborgeren tilknyttet okkupasjonsmakten gjennom arbeid eller deltagelse i tysk krigstjeneste. I andre tilfeller var han sivilist uten slike bindinger. Men det er i rettens begrunnelser for domsavsigelsen at vi virkelig får innsikt i hvordan likekjønnede seksuelle relasjoner mellom menn ble tolket og forstått av rettens medlemmer. I denne forbindelse er det særlig interessant å lese hva retten anser som skjerpende og formildende omstendigheter ved saken og de involverte, og hva de i dette henseende legger særlig vekt på når de begrunner dom og straffeutmåling. Av skjerpende omstendigheter for norske statsborgere var det i første rekke at vedkommende hadde gjort tilnærmelser mot en tysk statsborger eller Wehrmachts ansatt. I rettens argumentasjon trekkes det frem ulike former for trusler dette kan utgjøre for den enkelte soldat og Wehrmacht som sådan. For eksempel faren for spionasje. På fiendens territorium er det alltid stor fare for at soldater med homoseksuelle tilbøyeligheter blir brukt som spioner av andre homoseksuelle. På grunn av dette må det tas kraftige grep i alle tilfeller der homoseksuelle velger en tysk soldat som sitt offer.
Men trolig var det først og fremst frykten for at de tyske soldatene selv skulle bli lokket til å leve ut sine eventuelle homoseksuelle følelser. Det derfor nødvendig å slå hardt ned på alle slike gjerningsmenn for å forhindre at medlemmer av den tyske Wehrmacht blir forført til homoseksuelle handlinger av lokalbefolkningen. Denne bekymringen omfattet også dem som ennå ikke identifiserte seg som homoseksuell. Særlig anså man unge menn under 21 år som særlig sårbare. Man antok at disse ennå ikke hadde funnet sin seksuelle identitet, og derved kunne bli påvirket i gal retning. Og varig korrumpert ved selv å orientere seg mot likekjønnede seksuelle relasjoner, slik at det spredte seg videre til samfunnet. Et annet skjerpende moment var hvis det kunne slås fast at den tiltalte rent faktisk var homoseksuell, da vedkommende i så tilfelle trolig ikke ville slutte å ha sex med andre menn i fremtiden. For retten var det derfor viktig å få innsikt i den tiltaltes tidligere seksuelle relasjoner, og hvordan disse hadde vært med menn eller om de hadde vært med kvinner, samt å vurdere den tiltaltes utseende, framtoning og oppførsel for å bedømme om hvorvidt han framstod som såkalt typisk homoseksuell eller ikke. Da var det dessuten viktig å få avklart hvorvidt det kunne bevises at en fysisk tilnærmelse var seksuelt motivert og utført i lystbetonet hensikt. I henhold til paragraf 175 var berøringer som omfavnelser eller kyss straffbart hvis kriteriet om seksuell nytelse var oppfylt. Dette forklarer trolig hvorfor de tiltalte måtte redegjøre i detalj om hva slags seksuelle handlinger det var snakk om, hvordan disse rent praktisk hadde foregått, hvorvidt kjønnsorganet var erigert, og om partene ejakulerte. Det siste var å anse som det ultimate beviset på at handlingen var preget av seksuell nytelse. Manglende bevis på at handlingen var seksuelt motivert kunne på sin side anses som formildende. Dette kommer fram i en sak mot den norske hotelleieren Oskar, som hadde forsøkt å omfavne den tyske statsborgeren Konrad og kysse han på kinnet. Oskar var sterkt påvirket av alkohol da hendelsen inntraff, og han oppga selv at han ikke kunne huske situasjonen. Han avviste ikke muligheten for at han hadde utført de handlingene han var anklaget for, men nektet bestemt for at disse var seksuelt begrunnet. Retten understreket at de fysiske tilnærmelsene riktig nok kunne anses som straffbare handlinger i henhold til paragraf 175, men kun hvis tiltalte hadde til hensikt å oppnå seksuell opphisselse eller tilfredsstillelse. Og i dette tilfellet var ikke bevisene for dette entydige nok. Dessuten bemerket retten at, jeg siterer, «Det finnes mange menn som i beruset tilstand har en tendens til å bli kjærlige, uten at de dermed har seksuelle hensikter.» Dette inntrykket ble også forsterket av at Oskar ikke hadde forsøkt å berøre Konrads kjønnsorgan, og saken endte med full frifinnelse. På tilsvarende måte kunne det å ikke fremstå som typisk homoseksuell, eller at hendelsen ble tolket som et engangstilfelle, anses som formildende. Da var det ikke i like stor grad grunn til å frykte at tilsvarende handlinger ville gjentas i fremtiden. Dette gjaldt gjerne yngre menn eller gutter, der retten mente hendelsen kunne skyldes seksuell umodenhet og pubertal usikkerhet, noe som ga grunnlag for at vedkommende fortsatt kunne reddes eller rettledes til et heteroseksuelt liv. Også et stort inntak av alkohol kunne inngå som en formildende omstendighet. I et tilfelle der den franske statsborgeren Josef
hadde gjort fysiske tilnærmelser mot flere tyske besetningsmedlemmer på et tysk fartøy, så ble han frikjent for brudd på paragraf 175, blant annet fordi han hadde vært overstadig beruset, noe som retten mente hadde satt hans frie vilje ut av spill. I tillegg vektla retten at hans adferd kunne forklares med at han på grunn av sin franske mentalitet og yrke som sjømann var noe fordervet i seksuell henseende, særlig fordi han hadde vært forhindret fra å føre et normalt ekteskapelig og seksuelt liv med sin kone. Han ble i stedet funnet skyldig for grov beruselse og dømt for dette. En særlig interessant omstendighet, som gjennomgående ble ansett som formildende, var at den tyske straffeparagrafen, som ble uttrykt gjennom 175, var betydelig strengere enn den norske. Det var særlig den norske paragrafens siste ledd, om at det kun skulle tas ut tiltale hvis allmenne hensyn tilsa det, som satte klare begrensninger på hvilke forhold som ble rammet. Forskjellen på den norske og tyske paragrafen ble brukt som begrunnelse for at tysk straffestandard ikke kunne legges til grunn for straffutmålingen, og at norske statsborgere derfor måtte få en mildere straff enn det som ville ha vært tilfellet for en tysk statsborger. I en forlengelse av dette poenget ble det også flere ganger poengtert at på grunn av at den norske paragrafen var mindre streng enn den tyske, og at den norske straffeforfølgelsen etter tysk målestokk hadde vært mangelfull, hadde norske statsborgere aldri blitt korrigert eller rettledet, og derfor heller ikke forstått alvoret av sine handlinger. Flere av disse momentene trekkes også inn i rettssaken mot Erik og Lauritz. Der kommer det frem at de begge hadde hatt seksuelle forhold til tyske Wehrmacht-ansatte. Erik hadde hatt sex med en tysk soldat ved et tilfelle, mens Lauritz oppga navn på 10 tyske statsborgere han hadde hatt sex med. I tillegg kommer det frem at Erik og Lauritz også hadde hatt en seksuell relasjon seg imellom. Rettens vurdering av tiltalen mot henholdsvis Erik og Lauritz, og hva som var å anse som skjerpende og formildende omstendigheter, ga ulike utslag og strafferettslige konsekvenser for de to. I forhørene av Lauritz ble det avdekket at han hadde hatt flere mannlige partnere tidligere i sitt liv. På et tidspunkt hadde han oppsøkt en lege for å få hjelp mot det retten omtaler som sine unaturlige lyster. Men legen hadde konkludert med at det ville være svært vanskelig for Lauritz å endre sin homoseksuelle legning fordi det var en medfødt disposisjon hos han. Retten slo derfor fast: det kan ikke være noe tvil om at han er uttalt homoseksuell tilbøyelighet. Hans utseende, oppførsel, samt det faktum at han, med unntak av ett tilfelle, kun har hatt seksuell omgang med menn, og ikke minst hans erkjennelse, bekreftet av legen, tvinger frem konklusjonen om at han personifiserer den homoseksuelle typen. Det er heller ikke sannsynlig at den tiltalte vil kunne overvinne sin disposisjon i fremtiden. På den annen side fant retten det formildende at Lauritz tidligere ikke hadde blitt rettslig forfulgt for sin adferd, og derfor ikke hadde blitt gjort tydelig oppmerksom på det forkastelige i sine handlinger. At han hadde hatt seksuelle relasjoner med flere Wehrmacht-medlemmer ble på sin side ansett som skjerpende, og noe retten mente alene var tilstrekkelig for å gi ham en streng straff. Likevel tvilte retten på at en lang fengselsstraff i seg selv ville endre Lauritz' adferd, men at han i stedet, etter all sannsynlighet, ville falle tilbake til sine gamle laster og fortsette å gjøre stor skade. Dette reiste spørsmålet
om Lauritz kvalifisertes for å dømmes som en såkalt farlig vaneforbryter, som var en skjerpet straff for lovbrytere man fryktet skulle begå nye forbrytelser i fremtiden. Ble man dømt som farlig vaneforbryter, utløste dette en lov om sikkerhetsforvaring, som innebar en strafferettslig tilleggsreaksjon, som dessuten ikke var tidsbegrenset. For Lauritz del slo retten fast at betingelsene for å bli dømt som vaneforbryter var til stede, og han ble derfor dømt til 3 års tuktus samt sikkerhetsforvaring. Når det gjaldt Erik, ble det poengtert at han bare var 16 år da han innledet et seksuelt forhold til Lauritz, og at han da fortsatt var midt i den seksuelle utviklingen, og i en alder som først og fremst kan få hans handlinger til å virke som en ungdommelig feiltagelse. Retten mente også at Erik ikke var homoseksuelt anlagt, men fordi han hadde fortsatt sin seksuelle forhold til Lauritz, og dessuten hadde hatt en seksuell relasjon til en Wehrmacht-soldat, var det likevel en mulighet for at han også i fremtiden kunne utføre homoseksuelle handlinger når anledningen byr seg. Erik ble dømt til 1 års fengsel for tilfellet med den tyske soldaten. Retten anså dette som en streng straff, men mente dette kunne begrunnes av rent pedagogiske årsaker, slik at han kunne bli bevisst hvilken farlig vei han hadde begått seg ut på. At dommen skulle ha en avskrekkende, oppdragende eller uskadeliggjørende virkning, slik at handlingene ikke ble gjentatt i fremtiden, er et argument som går igjen i flere av sakene. Det er også verdt å merke seg at Erik og Lauritz kun ble dømt for relasjonene de hadde hatt til tyske statsborgere, og altså ikke den seksuelle relasjonen som de hadde hatt seg imellom. Ser vi på straffutmålingene som ble gitt i de rettssakene vi har funnet, fikk norske statsborgere vanligvis dommer fra 3 måneder opp til 1 års fengsel, men i enkelte tilfeller finner vi også dommer på 1 og 3 års fengsel. I de fleste av sakene ble hele eller deler av varetektsperioden trukket fra dommens fastsatte straffelengde og ansett som sonet straff. I 3 tilfeller ble det av spesielle årsaker gitt tuktusstraffer på henholdsvis 3, 4 og hele 15 år. Foruten dommen til Lauritz på 3 år, handlet de 2 øvrige om seksuelle handlinger og overgrep mot barn og unge mellom 12 og 18. De aller fleste av de norske statsborgerne som ble arrestert, sonet i tyske fengsler i Norge. De som ble deportert til fengsler eller tuktus i Tyskland, hadde vanligvis fått en dom på mer enn 3 måneder i en Wehrmacht-domstol, eller over 1 år i SS-domstolen. Og i det materialet jeg har hatt til disposisjon, så har jeg ikke funnet noen bekreftelser på at norske fanger innsatt for brudd på paragraf 175 ble deportert til konsentrasjonsleire på kontinentet. Dommene i SS und Polizeigericht Nord var endelige og kunne ikke ankes. Det var imidlertid mulig å søke om benådning. I 10 av de 24 rettssakene som jeg har funnet, ble det sendt inn benådningssøknader. Begrunnelsen som ble fremmet var gjerne knyttet til den dømtes helsesituasjon, eller at han hadde forsørgeransvar for foreldre. Sammen med søknaden kunne de følge med anbefalelser fra for eksempel tidligere arbeidsgivere eller lokale øvrighetspersoner, samt medisinske uttalelser og en vurderingsrapport fra fengselet vedkommende sonet i. Av de 10 benådningssøknadene ble 2 innvilget. Den første saken gjaldt Christian, som var i midten av 60-årene da han ble arrestert, og var dømt til 1 års fengsel. Han satt først på Møllergata 19, deretter Grini, og til slutt Åkerbeveien, Oslo kretsfengsel.
I denne perioden så sendte han til sammen 3 søknader om benådning grunnet helse og alder. Søknadene ble fulgt av uttalelser til fengselsleger som utbroderte Christians helsetilstand og hans innstilling til egen seksuell legning, der det blant annet het: Den homoseksuelle tilbøyeligheten ble uten videre innrømmet og forklart som arvelig betinget. Den tid han har vært fratatt sin frihet, har medført et fast forankret ønske og overbevisning om å kunne holde sine abnorme tilbøyeligheter utenfor det sosialt anstøtelige. En slik uttalelse var ikke tilfeldig. Det var nemlig ansett som særlig tillitsvekkende hvis den dømte var åpen om sin homoseksualitet og ga uttrykk for anger og en vilje til å bekjempe eller undertrykke denne siden av seg selv. Dette ble tolket som et tegn på at fengslingen hadde hatt effekt, og at risikoen for tilbakefall var mindre. Christian ble også til sist benådet og løslatt 3 måneder før tiden, trolig grunnet sviktende helse. Den andre søknaden som ble innvilget, gjaldt gartneren Karl, som var dømt til 6 måneders fengsel. Han hadde ansvaret for familiens gartneri, og ba om benådning vinteren 1944 for å kunne forberede dyrkningssesongen. I denne saken søkte både den dømte selv og hans mor om benådning. I tillegg ba det lokale jordstyret i hjemkommunen og Nasjonal Samlings lokale kretsorganisasjon om benådning ved å understreke behovet for matproduksjon, også for Wehrmachts del. Det ble til slutt vedtatt at Christian skulle løslates 1 måned før tiden. Benådningen begrunnes ikke, men det er grunn til å tro at argumentet om behovet for matproduksjon ble ansett som tungtveiende. Av benådningssøknadene er det imidlertid en sak som skiller seg vesentlig ut, både på grunn av sakens alvorlighetsgrad, men også hvem som førte søknaden i pennen. I dette tilfellet så var det Marie Hamsun som søkte på vegne av den dømtes mor. I korrespondansen mellom Hamsun og SS-domstolen går det frem at hun til sammen skrev 3 benådningssøknader i løpet av 1944. Den dømte sonet på denne tiden en dom på 15 års tukthus i Tyskland, og moren hadde fått vite at han var svært syk. I søknaden bes det om benådning eller eventuelle lettelser ved soningen. Hamsun gir uttrykk for at hun er klar over at han har begått en alvorlig forbrytelse som av tyske myndigheter blir vurdert strengt. Men hun poengterer samtidig at man i Norge, før okkupasjonen, ville gått annerledes frem i en slik sak. Selv om domstolen er godt klar over hvem Hamsun er, ga de likevel avslag på både benådningssøknaden og ønske om mildere soningsforhold. Saken det dreide seg om var for alvorlig og dommen for streng. Som en avslutning skal jeg nå oppsummere de viktigste funnene vi har kommet fram til. Gjennomgangen av strafferegistrene har vist at antallet norske menn som ble arrestert for likekjønnet sex under okkupasjonsårene minimum har vært 36. I tillegg til rundt 100 utenlandske statsborgere, primært tyskere. Av disse 63 nordmennene vet vi med sikkerhet at 27 ble stilt for retten i en SS-domstol. I tillegg viser kildene at minst 10 nordmenn ble dømt i en Wehrmacht-domstol. Også straffereaksjonene og straffutmålingen som ble aktivert under krigsårene, skiller seg fra den norske rettspraksisen som ble ført i før- og etterkrigstid. For det første så ble den tyske lovparagrafen brukt. Denne rammet strengere og bredere enn den norske. På den annen side så var det liten
strafferettslig risiko for norske menn å ha seksuelle relasjoner med andre norske menn i løpet av krigsårene. Det skal også sies at den tyske straffeforfølgelsen på ingen måte framstår som systematisk eller målrettet, men var noe som ble håndtert der og da, når saker mer eller mindre dukket opp. Så vidt jeg kan se, blir de norske fangene som ble løslatt før frigjøringen stort sett satt fri på den av rettens fastsatte dato, som tilsvarte straffens lengde. Dette gjaldt både dem som sonet i Norge og de som sonet i Tyskland. 3 av dem opplevde imidlertid ikke å komme hjem etter arrestasjonen. 1 falt ved fronten etter å ha vervet seg mens han satt på Grini. 1 døde på sykehus i Norge etter mishandling i fengsel, mens den siste tok sitt eget liv. Men hva hendte så med Erik og Lauritz? Trolig grunnet krigens gang ble Lauritz aldri deportert til tukthuset i Tyskland. Og i likhet med Erik ble han sittende på Grini til freden, inntil de begge kunne vende hjem som frie menn etter snaue 9 måneders fangenskap. Tusen takk.